Da kan vi ønske velkommen til en ny sesong av Pod Britannia. Og i dag skal vi snakke om en by som mange nordmenn kjenner godt, enten fra fotballturer eller kanskje fra en tur i Beatles fotspor. Vi skal snakke om Liverpool. Jeg heter Trine Andersen, og med meg har jeg mine to medredaktører, Øyvind Brattberg og Erik Mustad. We shall never surrender. The pride in who we are is not a part of our past. It defines our present and our future. The people of Scotland have spoken. England, Scotland, Wales, Northern Ireland, together, taking us forward, unleashing the potential of the whole country. Order! Ja, grunnen til at vi skal snakke om Liverpool akkurat nå, det er jo at byen nylig ble fratatt sin plass på denne verdensarvlista til UNESCO. Og Øyvind, hvorfor skjedde det? Det dreier seg jo om en havnelinje, et havnebasseng med en rekke historiske bygninger som har vært vernet og da bejublet gjennom denne plassen på UNESCOs liste, og det er denne delen av Liverpool det handler om. Og det reiser jo noen grunnleggende dilemmaer omkring byfornyelse, byutvikling, for det som her har funnet sted er rett og slett at utsynet fra disse bygningene har blitt skjemmet eller preget av nye bygg som har kommet opp, det være seg museer, opplevelsesenteret, nye leiligheter, nytt fotballstadion på vei, som viser manglende respekt for den historiske verdi, enestående verdi disse bygningene innehar, og som etter UNESCOs oppfatning har ødelagt det preg som de gamle bygningene ellers har satt på havna. Så det er en veldig vanskelig sak for Liverpool å håndtere, for politikerne der, for folket der, og det er en stor nedtur, det tror jeg er det første man kan si om saken. Men altså, UNESCOs liste, den inneholder jo mange fantastiske byggverk. Det er virkelig en eksklusiv liste dette her, med Taj Mahal, med kinesiske mur. Det er mange steder i Norge som også er på lista. Bryggen i Bergen vel, og Røros. Men altså, i 2004 kom Liverpool på denne lista, men har det egentlig noen betydning annet enn sånn prestigemessig å stå på den? Har det noe å bety for turismen, for eksempel? Vet vi noe om det? Mange stiller seg jo det spørsmålet, og vi kjenner det jo igjen, altså leser man en brosjyr om Bergen, så finner man jo straks nevnt dette om bryggen. Det er jo det setter jo et kvalitetsstempel på den opplevelsen det er å komme dit, og det å oppleve og erfare de bygningene det er snakk om. I Liverpools tilfelle så tror jeg det er veldig mange ting som trekker turister til Liverpool i stort monn. Og det er en del av problemstillingen her også, at man har fått en slik opplevelsesøkonomi som har gått litt i spinn, og som har gjort at man har bygget ned også disse områdene av særlig historisk verdi. Jeg tror ikke UNESCO-stempelet betyr så mye fra det til. Det er et prestigenedlag, og derfor ble det omtalt som liksom en stor nedtur og en dramatisk ting. Men for Liverpool som by og for opplevelsen av det, så er det vel sannsynlig at det ikke vil gjøre så mye fra det til. Men likevel så er det et tankekors at man har kommet dit enn at man har bygget ned noe av det som byen har vært så sterkt hyllet for. Men Erik, skal vi ta et skritt tilbake og se litt på historien her? Altså, hva er det som gjør at Liverpool er en sånn historisk viktig by i Nord-England? Det var jo den største havnebyen i Nord-England allerede tilbake til slavehandelen. Slutten av 1600-tallet, gjennom 1700-tallet, inn på 1800-tallet. Så Liverpool har nok en mye større betydning for England enn det kanskje nordmenn er klar over, og kanskje endog briter er klar over. Fordi at det var så enormt mye som gikk gjennom Liverpool av handel til Asia, etter hvert til Afrika, og hadde da sitt eksport- og importsentrum i Liverpool. Så det er ikke bare slaver som ble solgt ut av Liverpool, for å si det sånn, og beriket veldig mange i Liverpool, men også kull, stål fra Sheffield, andre handelsvarer som kom inn og gikk ut av Liverpool. Under trekanthandelen for eksempel, så gikk det enormt med slaver til USA, Karibien og Brasil.
og andre typer varer etter hvert som industrialiseringens første fase, siste halvdel av 1700-tallet og inn på 1800-tallet begynte. Og Liverpool var mye viktigere enn veldig mange andre havnebyer, fordi at det har lett tilgang til Atlanterhavet rett ut. Og også i emigrasjonen fra Storbritannia til USA, så har Liverpool spilt en viktig rolle. Så det er jo dette som vi snakker om nå, med denne balansen mellom det nye og det gamle. Hva skal man verne, og hvordan skal man verne det? Og hvordan kan man da samtidig foreta en urban fornyelse som kommer innbyggerne av byen Liverpool til gode. Ja, Øyvind, du har jo faktisk bodd i byen, har du ikke det? Jeg var der et år som student ved University of Liverpool for rundt 20 år siden. Og det var jo før siste trinn i byens utvikling, kan man vel si. Det var en voldsom offensiv som fulgte i årene etterpå, da Liverpool var European City of Culture, sammen med Stavanger, blant annet i 2008. Så ble det gjort et stort løft, og det kom inn mye friske penger, og det ble blant annet bygget et svært shoppingcenter i sentrum, Liverpool One, som for å bygge det ble det feid ned en mye gammel bebyggelse som nok ikke var særlig verneverdig. Men det som har skjedd i havnen er jo, det er jo på et vis en form for utvikling og i fornyelse på høyoktan, og som kanskje tar former som ikke er helt gjennomtenkte. Hvor man tidligere har brukt noen av de historiske bygningene, fylt de med kulturliv i Albert Dock, det gamle røde mursteinsbebyggelsen der, har blitt fylt med museum som hyller byens maritime historie, undersøker dens forbindelse til slaveri og slavehandel. Beatles-museet ligger i en sidefløy, noen fine leiligheter kommer til, og så får man en levende havn og veldig en del av byens puls. Men derfra har det fortsatt videre med noe som ligner en slags liverpoolsk variant av Tjuvholmen omtrent her i Oslo i mye større skala, og som da har lagt seg utenpå de gamle rederibygningene og de gamle store fornemme havnelinjebygningene, og bidratt til mer liv, men også ødelagt noe av det rene visuelle preget der. Og det er jo det UNESCO nå reagerer på, da. Men de har jo faktisk advart byen i 10 år. Den har stått på en sånn liste hvor de har vært litt obs på det som skjer i Liverpool. Men de har myndighetene der, eller borgermesteren, eller bystyret, har tydeligvis ikke brydd seg noe om det. Da. Tenkte at det skjer kanskje ikke. Vi kommer til å være på den listen. Vi har så mange historiske bygninger og så mye å by på. De har fortsatt på det sporet, og det er jo litt betegnende for en by som Liverpool. Det er mye som er gjenkjennelig her fra en del andre nordengelske byer, hvor man prøver å gripe de muligheter man har til utvikling, vekst, opplevelser. Og da har man trengt mye sammen i sentrum, det er der det skal skje. Og i Liverpools tilfelle skapte en litt sånn lagdeling mellom et sentrum med enormt mye halloi, og en del andre bydeler hvor man sliter tungt økonomisk, hvor det er fattige og dårlige kår, rett og slett. Kanskje burde man holdt fast ved å spille på flere strenger. Liverpool er en by som har veldig mye å by på, og ser man på arven etter Beatles, så ligger den rundt omkring i byen, ut fra hvor de vokste opp og hvor ulike ting foregikk. Jeg bodde selv i studentbolig ved Penny Lane, og så rett over på det skiltet som etter hvert var røvet så mange ganger at de malte det direkte på muren i stedet, og nøyde seg med det. Og der kom det jo stadig busser forbi med turister som skulle se. Liverpool har fotballen, som også har vært lagt annensteds i byen, i stedet for at man må trenge alt sammen ned mot sentrum og ned mot havnebassenget. Men det er et forsøk på å gripe det man har som skaper vekst og hva skal man si, opplevelser for tilreisende. Og kanskje har man manglet litt selvtillit ved å på en måte skape bredere byutvikling. La ting skje andre steder, i stedet for at alt skal bygges nærmest oppover andre i et historisk sentrum.
Og det vel noe av det vi har sett i andre industribyer, eller tidligere industribyer i Nord-England også. Vi har sett noe av det samme i Manchester, hvor det også en stor lagdeling. Newcastle opplever det samme, Middlesbrough, Sunderland, de gamle engelske tradisjonelle industribyene, hvor den tradisjonelle industrien forsvant på 60- og 70-tallet, og så kom denne serviceindustrien, og etter hvert, som du sier, Øyvind, opplevelsesindustrien, og så er det liksom sentrum som skal fornyes for enhver pris, også i forhold til vekst. En ting er i forhold til arbeidsplasser og økonomisk vekst, men denne er veldig skjevfordelt i mange byer, også i Liverpool. Og her kunne man kanskje gjort en større anstrengelse i en labor-dominert by, og sørge for vekst også i bydelene, som dessverre har forblitt veldig fattige, mange av de. Ja, for det er jo veldig mange fattige områder i Liverpool. Det er jo litt sånn todelt her, at det er som Erik sier, at det er satset veldig på sentrum, men utover så er det ganske mye arbeidsløshet. Det er mye som ikke, fortsatt ikke er bra i Liverpool. Altså går man 40 år tilbake i tid, så var det enda mye mer som ikke var bra i form av sosial nød og fattigdom. De fikk jo enormt mye tilførsel av penger, spesielt i New Labour-perioden, hvor det var økonomisk vekst i landet som helhet. Også under Tony Blair? Ja, under Tony Blair og noen små år med Gordon Brown, så var det også en stor forflytning av penger fra sør til nord, altså penger som ble skapt av i London-området, finanssektoren i London spesielt, ble omfordelt geografisk i retning nord. Men en god del av det ble ikke gitt som varig investering i gode arbeidsplasser. Det var mer å blåse liv inn. Her skjer det noe, og nå får man noen penger inn, og bygger man et nytt senter her, og et nytt museum der, og noen nye prosjektbaserte arbeidsplasser. Men det å skape bærekraftige byer i nord, det har vist seg dønn vanskelig i Storbritannia. Og det har man ikke knekt koden på i Liverpool heller. Selv om det er en veldig levende by, stor studentby, stor turistby, så sliter man med å skape lokal bærekraft, og man har ikke hatt noen brei nok strategi til å gjøre akkurat det. Dere ser det jo ved ankomst Newcastle, så gripes man raskt av noe som er umiddelbart visuelt. Du kommer med broa der og så videre. Kommer man til Manchester, så skal man se at nå har vi kommet hit i Liverpool, så skal det være kjempeimponerende når man kommer ut fra jernbanen eller inn mot sentrum. Det er vel flere av byene i nord som har gjort det til et poeng at man skal oppleve det som grensesprengende å komme dit og lande der. Og så har man kanskje tatt noe mye Møllerstrand for å skape opplevelser av så mange slag at man glemmer den at byutvikling må ha flere bein å stå på. Ja, spesielt når det gjelder disse forstedene som har vært så utsatt i disse store byene i nord. Der har man ikke klart denne, som du var inne på, lokale veksten, og man har heller ikke noen plan for hvordan disse lokale områdene skal fornyes, ivaretas, og hvordan man skal øke sysselsetningen spesielt. Men jeg er helt enig, går det 40 år tilbake, så var ting mye verre. Så at man er på riktig vei på en eller annen måte, det er man. Og vi husker jo sist i valgkampen i 2019, da Boris Johnson vant med sine brexit-slagord, at han ønsket å gjøre mer for nord, så får vi se om det har skjedd til nå. Vi har vel våre tvil om det kommer til å skje i det hele tatt med en konservativ regjering som ønsker å gjøre noe særlig for Nord-England. Men det å knekke den koden for å få jevn og god langsiktig vekst i disse områdene, det har vist seg vanskelig. Så her trengs det politiske tiltak i Liverpool og i mange andre byer for å utjevne kanskje noe av denne lagdelingen, altså disse forskjellene som vi var inne på tidligere. For det trengs i veldig mange nordengelske byer. Men Labour står vel fremdeles sterkt i Liverpool, Øyvind? Vi har jo i hvert fall ordførerne i Liverpool er jo en Labour-dame, som fikk faktisk 59,2% av stemmene, så jeg, da hun nylig ble valgt. Byen er både rød og blå når det gjelder fotballen. Det er det svært mange nordmenn som er kjent med når man fordeler seg på Liverpool og Everton. Men politisk er den og har bestandig vært rød i veldig stor grad. Den var rød i svært radikal forstand på 80-tallet under Thatcher-æraen, hvor det var voldsomt skarp sosial konflikt og
gjensidig ødeleggelse, kan man vel si, mellom, mellom fløyene. Den har fortsatt å være rød i litt mer moderat form siden den tid, men det røde politiske regimet i Liverpool har ikke klart å utvikle en, en plan som kommer hele byen til gode, og som skaper et, et harmonisk og balansert bysamfunn. Det har skjedd gode steg i riktig retning, som er opptatt av fattigdom, barnefattigdom og andre mange kriterier på elendighet, men det er fortsatt mye som gjenstår. Når du nevnte fotball, det har vi jo nevnt flere ganger her. Det veldig mange nordmenn drar jo til Liverpool for å se fotball. Men fotball er jo også en av, eller utviklingen av fotballstadion er vel også en av grunnene her faktisk, at UNESCO har gjort det de nå har gjort. Evertons nye stadion langs, eller i selve havna, er en del av problemet ifølge UNESCO. Og det er jo en kjempe presis indikasjon på en sånn for mye Møller-Strand-strategi, hvor man tenker at det å bygge rundt havna, det er noe vellykkede byer gjør, så la oss fortsette med det å bringe mennesker hit og masse god aktivitet, og så gjør man det også i situasjoner hvor det er ganske utidig. Så har man klart det i Albert Dock som vi var inne på tidligere, og så ser man at man ikke klarer det kanskje nå med de nye planene som ligger der for den andre delen av havneområdet, som nå er da i ferd med å bli ødelagt i forhold til det UNESCO setter som krav for å være på verdensarvlisten. Albert Dock er et nydelig område, og der har vi jo alle vært og sett hvordan de har klart å integrere alt dette og bevare det gamle, samtidig drive med fornyelse. Så får vi jo se hvordan det nye området blir, men forløpig så ligger det ikke an til å klare å opprettholde den balansegangen i det nye området. Og det er jo litt trist egentlig. Men for fotballentusiaster og de som drar til Liverpool for å se fotball, de gir vel egentlig blaffen i om Liverpool står på en UNESCO-liste eller ikke. Gjør de ikke det, Øyvind eller Erik, eller hvem er det som vil si noe om dette? Jo, altså for meg som hører hjemme i Manchester når det gjelder fotball, så vil jeg jo tro at min erfaring med norske fotballtilhengere, og jeg har vært reisleder for flere av de til Manchester opp igjennom, de er jo mest opptatt av fotballen, men de kan godt vekkes litt opp når det gjelder kultur, historie, Liverpools storhetstid, Manchester storhetstid, tilbake igjen til industrialisering, og de er interessert i mer enn fotball som regel, de fleste av de. Men akkurat når de kommer der, og hvis de ikke de får noe input i forhold til andre ting enn fotball, så valser de til det stadionet de valser til, og så drar de hjem igjen etterpå. Og du, Øyvind, er du nå blitt ihuga Liverpool-fan siden du bodde i byen, eller? Det er en ytterst charmerende by, og som du selv har vært inne på, så er det nordlige England er jo... Det er sympatisk og åpenhjertig, rett på sak, jevnt over veldig mange hyggelige folk. Litt skarpere sånn, forhold til både nød og elendighet og gode ting i livet enn du møter i sør. Litt mer rett på sak, og en vidunderlig flott by er Liverpool å gjøre seg kjent med. Og fotballmessig så heier du fremdeles på Liverpool? Jeg er ikke i den byen fotballmessig, paradoksalt nok, men jeg er i Manchester, men da det laget som Erik ikke nevnte, nemlig det lyseblå. Sier du det, Manchester City også? Og hvorfor? Vi har alle vår forhistorie der, og jeg tror man kan... Den forhistorien bør helst ligge tidligere enn det år man som student tilbringer et sted. Så jeg hadde Manchester City med meg i bagasjen da jeg kom til Liverpool, og man kan likevel både respektere og bejuble Liverpools egen fotballkultur, som er helt unik. Ja, vi må bejuble engelsk fotballkultur, for det er jo det vi har vokst opp med, vår generasjon, med tippekamper og god fotball og gode opplevelser. Og det kommer godt med både i Liverpool og i Manchester og i andre engelske byer som har lag som norske fotballfans har fulgt i mange tiår. Og det er alltid en stor kontingent av nordmenn rundt forbi på engelske fotballbaner når sesongene begynner igjen, og nå får vi håpe at det er mulig å reise til Storbritannia og til Liverpool, kanskje spesielt siden det er den byen vi snakker om nå i dag. Men for min del så kan Everton godt forbli på Goodison Park. Det er en artig, fin, intim arena å være på. Jeg har vært på Goodison Park mange ganger, og det er en flott arena å være på. We shall never surrender. The pride in who we are is not a part of our past. It defines our present and our future. The people of Scotland have spoken. England, Scotland, Wales, Northern Ireland, together,
taking us forward, unleashing the potential of the whole country. Order!